Porygon C och... Säg nu, säg nu. Oh my god. Hallöjsen ladies and gentle boys, Greven här. Idag så ska vi öppna en av de råaste boxen som är sluppe den sista tiden. Charizard Ultra Premium Collection Box. Det var en munfull. Och här på följelsen att den här boxen också blir en munfull. Hvis det ger noe mening. Jeg hadde egentlig tenkt å beholde den her for skjegla, men så tenkte jeg, faen heller, jeg får en til ganske snart, så hvorfor ikke åpne den i lamme dokker? Og hvis dere hører noe ulyder, så er det vaskemaskinen som driver å vaske. Helvete, også, jeg kunne ikke vente med denne klesvasken, faen også. Inni denne boksen så skal det være ganske mye snadder, så jeg tenker at vi hiver oss rundt, så åpner vi denne sexye boksen. Alright, vi kan jo starte med å prøve å få plasten på det her faenskapet. Av med bokskondomen, som jeg liker å kalle det. En alldeles en nydelig boks. Den er såpass stor at jeg må faktisk flytte litt på kameraet. Skal vi se hva som skjer når vi åpner den? Ok, her må vi faktisk... Hvordan i all verden blir det her? Ok, så den her skal altså ut der. Å faen, vi har noe feil vei. Der, sånn blir det. Det gir jo litt mer mening. Her har vi det som jeg tror er en playmat. Og inni her så er det altså da tre skuffer. Skal vi se hva som er i skuffe nummer 1. Der har vi et promokort. Eller alle tre, kanskje. Masse booster packs. Deilig. Dem legger vi til sides. Hallais! Jeg faen ikke får lov til å lukke den igjen. Jeg skal akkurat til å skryte over hvor høy kvalitet det var på det her, og så er det bare mindshit. Enda flere pakker. Og hva er det her? En V-star-markør. Og her har vi noe sleeves. Ganske kule sleeves, faktisk. Noe damage counters, I guess. I gull. Metall, og enda noe status-effekt-markører i metall. Alright, la oss ta en litt nærmere titt på de promokortene som følte med. Dette var jo noen ganske sjuke promokort, så vidt jeg kan huske. Jeg har jo sett litt video av det her, så... se der. En Charizard som ligger og kviler seg etter å ha laget helvete, og en liten Venusaur i bakgrunnen der. Jævlig fint promokort, faktisk. Og her har du... Oi. Det er jo som rett ut av Game of Thrones. Sjekk den artworken, da. Fantastisk kult, egentlig. Veldig, veldig synd at de printa de her boksene til... Ja. De printa alt for mye. Og siste promoen her. Charizard vs. Mewtwo. Fy faen så kult, men fy faen! Hvor dårlig sentrering. Oh my days! Det er noe av det jævligste jeg har sett på lenge. Ai. Ja, ikke var det i noe spesielt gode condition heller, så kjempesaker. Hvordan så den her ut? Det er også dårlig sentrering. Vet ikke om det er noe graderingsverdig i det her. Her også. Alt for mye border her i forhold til på andre siden. For mye oppe i forhold til nede også. Så det her... Det var jo drit. Men. Det som egentlig er mest spennende her er jo booster packsene. Oi, her har vi faktisk en coin også som lå lurt imellom en Charizard coin i metall. Gullfarger og greier. Wham. Ok, hva er mest drit her? Jeg tror faktisk det er Darkness Ablaze. Så vi tar Darkness Ablaze. Darkness Ablaze først. Og så tar vi en Vivid Voltage. Så tar vi Astral Radiance. Fusion Strike. Lost Origin. Brilliant Stars. Og til slutt Evolving Skies. Og da har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 Booster Packs. Vi skal igjennom. Du får et godt utvalg av forskjellige packs, noen kule promokort, en kul matta som vi for så vidt har glemt å se på. Det er slett ikke verst.
Og her har vi da den playmatten som du får med. Med så mange pakker og så mange forskjellige pakker, så tenk at det må jo være gode sjanser for å få seg et bra pull her. Nå er det faen meg lenge siden vi har hatt en skikkelig god pull på kanalen. Men vi starter med Darkness Ablaze, så ser vi hvordan det her går. Jeg har middelmådig tru, men hvem vet, vi kan jo bli overrasket. 1, 2, 3, 4. Første pakken med Pokémon-kort som åpnes for i år her. Og vi har Fighting Energy, Lunatone, Simipour, Rose, Grimer, Galarian Mr. Mime, Electrike, Dunsparce, Bonsweet, Larvitar, Aggron, og dette var dette, ja. Faen, jeg så ikke at den hadde holografisk mønster. Ja, ok, så det var ikke noe first pack magic i hvert fall, det var det ikke. Vi går over til Vivid Voltage. Grunnen til at jeg sier at Vivid Voltage og Darkness Ablaze er dritsett, er fordi at det er så lite bra puls i det setet. Det er liksom... Ja, på det meste 2-3 kort som er bra, og resten er bare, ja, mannskitt. Sånn der. Skal vi se hva Vivid Voltage har til oss. Energy, Drone Rotom, Swoobat, Excadrill, Pineco, Clefairy, Tynamo, Milkery, helvete, Meowth, Zekrom, og... Terrakion, regular rare. Men, herregud, vi har enda masse pakker. Så går vi over til Astral Radiance. Jeg tror det er 3 pakker vi har med Astral Radiance. Astral Radiance. Sånn. 4 stykk from the back. Grass Energy. Village, Dartrix, Drifblim, Nickit, Hippopotas, Cyndaquil, Quillfish, Growlithe, Hippodown, og... Feeble! Jeg er så lei. Kan ikke vi få en sinnssyk pull her på kanalen for en gang skyld? Helvete også. Jeg synes vi fortjener det. Etter den lykken vi hadde i fjor, så er det vel fortjent, mener nå jeg. Energy, Magneton, Roxanne, Togetic, Scyther, Eevee, Heracross, Mantine, Glammeow, Glasses, og Vrydeer, Holo. Ok, siste pakken med Astral Radiance. Come on, don't do me like this. 1, 2, 3, 4. Boom. Let's go. Energy. Overquill. Kamado. Noctow. Glammeow. Poochyena. Swinub. Quillfish. Petilil. Yes. Noctow og Rapidash. Wow. Ok, så det er altså sånn her vi skal starte Pokémon-året våres. Over til Fusion Strike. Fusion Strike har faktisk 2 av de kortene som jeg har mest lyst på i moderne Pokémon, og det er Espeon og Gengar. Snom, Onix, Chansey og Dragapult. Vi har ikke fått så mye som et V-kort engang. Oh my days, vi har bare fått et par holokort, og det er det beste, liksom. 1, 2, 3, 4. Jesus Christ. Energy, Cook, Morgrem, Quickball, Sisslipede, Klefki, Pansage, Wooloo, Pancham, Rocky D, og... Araquanid. Wow. Wow, jeg er faktisk fri for ord her. Siste pakken med Fusion Strike. Dette skulle være en Ultra Premium Collection Box. Foreløpig så er det Ultra Shit Box. Jaja, men vi er ikke helt ferdig enda.
Energy, Sparkle, Beware, Skaters Park, Marill, Helioptile, Wooloo, Gossifleur, Mudkip, Ninetales. Du kan ikke mene det her. Du kan ikke mene at det her er meningen. Jesus, Lost Origin. To pakker med Lost Origin har vi. Jeg håper nå for Guds skyld vi har bedre lykke med det. Og der er det et Giratina-kort som er ganske så fette nice, som jeg har pullet off-cam. Box of Disaster, Stunfisk, Seviper, Spinarak, Apom, Clefairy, Lickitung, Growlithe, Porygon C, og... Dette må være en joke. Dette må være en sick joke. Det kan ikke være meningen av det her. Siste pakken med Lost Origin. Wow. Jeg er faktisk helt fri for ord her. Fire Energy, Gift Energy, Lampent, Gastrodon, Shellos, Meditite, Horsea, Seedot, Dynamo, Gligar, og vent og se. Vent og se, jeg tror dere vet hva det er for noe. Et eller annet piss. Var det ikke det jeg sa? Åh, wow. Wow, hva vi har igjen nå? 1, 2, 3, 4, 5, vi har 6 pakker, vi har åpnet 10 pakker. Vi har ikke fått en telle mannskitt. Vi går over til Brilliant Stars da. Kanskje Brilliant Stars har noe sexy på lur til oss. Noe som gjør opp for alle de andre 10 pakkene som ikke hadde noe. 1, 2, 3, 4. Vi får se. Energy, Grotle, Klang, Gabite, Electabuzz, Hawlucha, Buizel, Gible, Chimeko, eller noe sånt. Castform. ok. Denne boksen koster, ja, i underkant av 2000 kroner. Så, foreløpig så har vi gått på en meget kraftig smell, om det går an å si. Men hvem vet, det kan jo være at det ligger noe lurt her. Luxio, Minchino, Baltoy, Snorunt, Nosepass, jeg bare skipper alt det her, Milkery, Klink, og Cynthia's Ambition, ja. Nå vet ikke jeg hvor mye det er verdt det her kortet her, men jeg kan ikke se for meg at det er all verden. Det er i hvert fall ikke nok til å gjøre opp for det vi har tapt så langt. Men vi får hive et sleeve på oss, Cynthia, og så får vi, ja, gå videre. Den enskilde lille stakkars pullen vi har hatt i dag. Wow. Siste pakken med Brilliant Stars før vi går over på Evolving Skies. Evolving Skies er jo en av de råeste setene i moderne tid, spør du meg. Eller, du trenger ikke å spørre meg en gang, det er fakta. Og er det et set jeg aldri blir lei av å åpne, så er det Evolving Skies. Jeg har enda ikke pullet denne Umbreon. Energy, Fracture, et eller annet, Mornis Pride, Farfetch, Duskull, Grimer, Shinx, Bidoof, Heatran. Se nå. Hahaha, Golurk. Jesus Christ. Superstar. Da er vi ved vår siste pakke her. 3 pakker med Evolving Skies. 2 av dem er Umbreon. Er det et tegn? Klarer vi å pulle en Umbreon, så gjør det i hvert fall opp for, ja, hele boksen og vel så det. Men, jeg har jo mine tvil. 1, 2, 3, 4... Tredje siste pakken. Energy, Shelgon, Shopping Center, Hypno, Carvana, Pumpkaboo, Dino, Chinchou, Litleo, Drampa. Er noe vits å se en gang. Oh my god. Dette blir så latterlig. Oh my days. Dette er altså helt sykt at det skal være mulig.
Wow! Jeg kan ikke minnes å ha så dårlig hell og lykke. Oi, fuck, jeg har på å meste hele driten her. Hva jeg gjorde nå egentlig? Skal vi se. 1, 2, 3, 4. Kan godt være jeg fucka opp noe nå, men... Energy, Earth Ring, Swoobat, Digging Gloves, Dino, Chinchou, Litleo, Swablu, Flabébé, Tentacruel. Jeg kødde ikke, jeg er så irritert at jeg svett nå. Hæ? Altså, skal jeg virkelig blæste 1800 kroner, og så får jeg pinade meg ingen verdens ting? Det er helt utrolig. Det er helt utrolig. Ja, ja. Da er vi nede til siste pakken, folkens. Så får vi bare putte det lille vi har igjen av hell og lykke i den her, og så får vi... Ja. Jeg vet ikke om jeg gidder å si noe engang. Det nytter ikke hvor mye jeg har sett her og ramble om hell og lykke. Floette, Boost Shake, Shelgon, Teddy Ursa, Dino, Petilil, Chinchou, Fletchling, Pumpkaboo, og Tropius. Fy faen, sier jeg bare. Fy faen! Ah, Jesus! 16 fuckings booster packs! Og så er det Cynthia's Ambition vi stikk av med. Skulle jeg la denne boksen vært for skjegla? Ja, for da hadde den enda vært verdt 1800 kroner. Jeg håper for Guds skyld at dere ser reklamene på denne videoen, for det er den eneste måten jeg får hente meg inn på. Fy faen. Ja, ja, dette var det for denne gangen, guess. Jeg håper du kan gi meg en liten tommel opp i hvert fall, og husk nå for Guds skyld å trykke på abonner. Jeg trenger det. Ta og se en av de her to videoene også, for de er ganske bra. Så ses vi forhåpentligvis i neste video. Ah!